Det vil jo være løgn å si at ikke Lavrans Solia er stor favoritt her. Har den norske rekorden altså på 53,42. Han er sulten på en norsk rekord, tror jeg. Han tok gullet her på 50 og 200 meter rygg. Satt jo norsk rekord nede i Amsterdam. Nettopp på 50 meter rygg i langbane. Gjorde vel det også på 100 meter, hvis ikke jeg tar feil. Og åpner her på 25,93. Det er en glimrende åpning på Lavrans. Dominik Bukowski, som tok femteplassen på den øvelsen i fjor, er nummer to. Og Eve Vike Holmberg i Sømmerna på tredje. Så hjemturen her er det veldig, veldig jevnt mellom mange svømmer. Det er Lavrans Soli som står inn på 54,32. Og så er det Dominik Bukowski.